Jeg ble jagd ut av kjøkkenet av bjørn. Nei. Emily sto med pistolen og pekte på han og ropte på Aksel, og nå er han oppe og henter storhagla si. Det gikk ikke an å koke der. Bjørn var bare rett på andre siden av veggen vår. He's gonna chase you to spray. He's gone, he's oh, gone. Oh, I see him now. Yes, shit, he's big. He's big. It's coming he's around, Axel. Coming it's around. Coming around. It's coming, it's coming around. Around. It's coming there. Shit, you're crazy, Axel. Holy cow. I did that. I want to get it when it's come back again, too. It's unbelievable. Nå løper Aksel og kaster stein etter den.